synes det er jævlig fint. Ja, Eirik, veldig lik hvis du husker Kafu. Ja, det er veldig kul type. Du har alt for tidlig, Markus. Veldig lik, Markus. Du gjør det bra, synkning. Bra, Markus! Jeg ser med, jeg ser med. Ja, bra. Oj, moppe presisjon Erik. Nej, kom här vi snackar med benen, inte. Bra mål. Runda då. Bra! Hallå! Hallå Martin. Hallå Sjuken.